Halló, hvað er þetta ekki? Það segir ég sem meðan að ég kom með þetta frú Vísan var stórskötja. Ég spurði, heldur þú að ég passi på þér? Tá og ég, og ég sem þetta spurði aftur. Tá ég og Jens ringdi til mún og spurði om ég vildi síðan okkur orð til þetta. Det er jo en tja pensionist nú. Så var ég, jeg sendte det fyrir om jeg skulle sige ja eller ikke, men jeg vidste ikke hvad jeg tog som. Men akkurat han der, jeg rikker jeg til at fære til Østlands som skyper ved Johanne. Og jeg tomte noe som så at vi ikke tærker og fortelle jeg sendte noe med det gamle skipet Johanna og hvordan det er, hvordan hun kom til å være kjeft og så at hun la i kajen i vei i flere år og så igjen ble hun ombygd. Så jeg har rønt at sånn jeg sendte frem om dette skip, og har jo selv vært limur, og vi nevnte det av Johannes og han 1. mars og i 1921. Der kom det veldig slutt til at tid jo ikke har lyttet søve varen om slukkår og hette forskjellig at vi i Kvalpa har vært en gammel bindeklubbor. Det er ikke helt det samme med mange år. Lyka fra slupptøyene, og det var kommet opp og gjennom Lynebåttøyene og Isviska-tøyene. Og til vår så bildeklubba i kvöldtid, så sier en vi Marsanna, Marsanna sier det her på og så sier en annen kona vi henne til, hva dama det er det her, mennene nu, det er ikke morske mennene vike, så det er attor. Nei, sier Marsanna, men det er noe bedre fysiske, sier det her. Jag tar för där borste och var på matten häste och Jens han är han ofta så gräker han får inte ur hosen. Men nu kan ju bitta någon annan hosa av han till mig. Jag har kallat en där nere, så jag säger att Stitche fyller Føreskur skipsfiskeskapur og jeg synder om Johanne af her i 2005. Etter hver er lite synder om grunntallet jeg finner på i føringar i Hobbatel kjøpte skip senast i 1800-tallet og så frem etter. Og vita flest at Johanna var kjøpt til Vox i 1895, men hvor kjøpte handelsmenn i Førjøen som nok skip om hette Monte, og hver grunntallet høtte hese handelsmenn av Bitsjøen. Og jeg vet at i 1882 kjøpte trappetbrøyene i havn Lytle Sloppen av Fox, og føreskår skipsfysiskap er 6 nye her. Men det er ikke pure rett. Så i 100 år fram og utan, og flest utlærene fra 1782 til 1882, og rønte gjørtere fisker i skipen under Førjøen. Og i 1682 fikk jeg medbord som var nevnt Ryberg løyve til å drive skipsfiskeskapet under Førjøen. Tredje er at han, eller Teir, ikke skapte føreskan utro. Han begynte i skipen under Færø, som eisende man være første skip som har haft fiskeløyve av føreskan langgrunnen. Henda veien i Færø, hun var i 4 år, men gav hatt ut 4 årene, og Ryberg gavst vi røntgen og langke i 1786. Henda rønt var da ikke helt uten tøytning for føringer og føreskvigeskiftet siden i tøyene. Så her var første røntgen gjort at sjåltorska salta i den fiske førgen, og at samme hatt var det første fyr at nekker salta i den synden han fikk fædre. Samme år som Ryberg gavst ved Røyndersøynen blir jeg en fyrirtøkker som nevntes Altona at drøyva fysiskap under førjun. Men jeg tog at Ørslite var så vanalt at henda Røynden i fyrir bare 2 år senere. I 1791 fikk jeg 2 hammermenn og en stremnes med vår 600 rydestålar i Stuttningse til å utgjøre et fysiskip til veie under førjun. Men disse Røynder missetnægjøst og der gavest langt i arietter. Og i år 1800 sykte Nilsjabot sammen med 200 bunter under sjøvrøytene, nemlig Per Bonden i Gjørum og Jakob Bonden i Toften i Vaje, om å få 2000 rydestålare stuttninger til et fiskeskip.
Men hetta var tæm og sutt. Tær fingu tó røntgen af flugi lytna og 1804, men tær fór at sigla við farmi við henni. Og 1824 voru svo aftur fiskur og endur djurtar frá skipi, men tær gaf ekki úrslit. Árinni 1836-38 voru tvei skip byggt byggt til fiskiskap under fyrjum. Det ena skipet var byggt i fyrjum og kallaðist Tórshavn. Og gjorde hetta skip fyra turar under fyrjum i 1838. Vajandi Sjænmans var 2850 fiskar og fyra fødd av hellkallaðið. Som sagt framan undan så sökte Nulsjärpott samman med Sjöringen om stuttning till fiskeskip i åren om 1800. Men i 1823 färde Sjöringar i Holt vid ett fiskeskip som blev byggt i norr. Tre ägare som tar vår vid var Jakob, Daniel Jakobsen och Johan Jakobsen. Alla släktar ur Toften och Vaje, men Johan bor i Lopra. Augustinus Thomsen og Niklas Johansen yngre var i Vaje, Paul Midtjord var Ukra. Johan Dionesen og Nonsø og Peter Johansen var i Heane i Trøndsvaje. Hetta skip var bygd i Norra, og der fikk jeg en baldret av Turheim ved hese skipet. Der kallet jeg skipet for Tvever. Og der driver hetta skip i 4 år fra 1838 til 1842. Men hetta gav hall ull 4 årene, og tog røynte til å selge båt. Hentan fyrsta røynt Sjöringa av fiska fra skipet enda i Kjeilut, så begge seljare av skipet og kjeipare våre stemtur. Og utan å komme nærlig inn og hetta våre da flere tarra som våre nøyder av gjalta store bøter. Og i 1844 var det skip som nevnte Seien av Torskavei under forrige. Og fikk ta det beste ørslipet som må vi vite om Aron 1842. Der fikk 13.500 torskar som var om 120 kippen i klippfiske. Så her sest at de har vært småfisker. At det er her som hadde der 8 føtte havkattla livet. Hentan rundt var tid som oppadrar i etter vi trim og kippen, men best 2 år siden i 1846 gavest her regnet vanlig ørslip i 1845-1846. Og i 1846 bygde eiesmenn skipet Neptunus. Men fiskeskaperen i hese skipet misetnades, og skipet var selv av oppesølige i Kjeppmannhavn til åndsje bå og fekst på kvartet i fyrjum. Eisene gjorde Nulsingar og havnamenn rønter i 1848, men åttan nøkker nevneverst urslit. A-dobbelt ved skipsted gjorde eisene en rønt om samme munti, men åndsje bær til. Og i 1844 var Emma Dorthea av fiskevei under fyrjum, og hun gjorde 2 turer som samanlagt gav 1230 fiskar, og dette løna ikke alls ikke. Og Arne fra 1840 til 1842 var et skip som het Gilfi under fyrjum, og hese røntur var borte seg fra de ene årene allar misetnaja. Der fikk jo 1840 skippund, og i 1840 122 skippund, og i 1841 25 skippund, og i 1842 41 skippund. Men udrørende menn så vi at hverjun året stavrar en fremmande flåte at røyva fiskeskip helt inn av klettene rundt om Ødjar Ødjar. Og hugsa i teir at hetta måtte færre være tilsja før. Og det var eiske tog at menn gjorde og hyldi avfram og vi er gjerra røyntur fyr at han har fyr. 16 år at han av ene handel om fall kjefte trappepløyner i havn og sluppen av floks. Og etter nu tog jeg malestotje ved å hette en pinkalvide skip, og vi bare 38 tons. Foks får sin første tur opp til Seidesfjøren å legge fisk fra båten som lå ut fra skipene, og hette etna i sommerlig vel, at her sluttet tog etter hvor de havnene med fotelskipet. Og de etter gjorde det seg ut av fjæret til fiskeskap av varleien under førjøen, og hever hendene rundt det så mye gav, at ærer hever eisene finnes en måte på å få seg skip. Så i bare 5 år siden, og jeg vet om det er 76, er 12 fiskeskip som hører hjemme førjøen. Og i 1842 går det hele 22 skip hjemme hørende her. Men så kom støyer og i, og i 1845 var tælige av skipen kommet nyretter av 14 skip. Vopingar tar byrja i sin skipsfiskeskap i Kærenere,
i 1844. Men i 1845 sendte der henne atter til urslite lær av disse rønter under Givi Hall Ullåren. Kaptein Hansen kjøpte kærerne og heie henne til 1852 da Mortensen og Nolse av Martinøyre kjøpte henne. Og 3. april samme året fikk kærerne til fiskeskap med spurtes omgang i alt. Grunden til at det gikk så ytla hese tøyene var at Spanien i 1842 leg tolv av klippfisker i fyrjun og fiskabrysene var ute i og i botten. Fyrsta sluppen som blei kjeft til Vox Atter var sluppen Vobbingur som blei kjeft til partafella i Ebenezer og partapeningren var 4000 kroner. Her enda så den fyrste partrun av Simon som jeg har skriva nyer og kallde jeg at åker kunna færa beinleis til part 2. Johanna var som flest kundbutlum kundbut kjeft til Vox i 1845 og hei hun navnet Oxfordshire fra Manunta. Hon var byggt Suri Rai, Suri vi Ermasund i 1844 og kom inn av Trondesvoksfjörd den 15. december i 1845. Og den 16. december kom så Johanna fyrstofer inn etter Voksfjörd og hever så jant han der heimahøyrande her. Tær som var etter, i Ånglandi etter Johanne var Jobban Tofton, Mortan Mysa, Halli Tøne, Dia Usmidlum og Jobban Magøren som var kibar. Her som Johanna er byggt, vekster er selvis lær av eitetrøen, som vil jeg kalla i et så seks ånk. Og tann kibar som igjen kjær James Collins Hood, som byggt i hetta søvelig affær, var tiltidjen fyrir realarverk som mongen øren fører. Og i samband med hessa bitching kan jeg greie en lydesende fra hvordan lydet i verden nu er bløyven at han har mannen funnet heimasunger og nedtrykkene. En dag er heimasungeren til Johanne kontakta av en av kone som bor i Middowland og i Auckland og i New Zealand. Henda konen heter Margaret Thompson og hun er gift ved en mann som enn hever foreldre av Louvre og Rai og i England. Hentan konan sier okkur at tipp åldur appi av buttnun hennara er Walter Hood, som arbeidde saman við pappasvinnum av James Collins Hood skipasvinn. Og það var familjan som åtti hesa skipasvinn í Súr England. Men hentan kjenta skipasvinn að fóra húsagang etter yfirsvinnilsir her fyrir 132 varum svinn. Það vil sija og í 1846. Så bara 3 år efter att Johanna var byggt var allt ivesvånet av Thames. Bunden de har haft samband med dessa konorna och stått de i veri om tippålder Abba-bunden James Colling Hood kunde komma av Vidja och se detta kipet som var byggt av kipasmyg hans före 135 år, så jag och jag. Johanna var så stått 20 år gammal tar ju hon den 16 december 1845 stämde i en Voxfjör. Og hon kostaði tva 250 pund sterling, umlæg 5000 krónur. Johanna var síðan brukt til fiskiskap líka frá 1855 til 1842, undir Føroyum, undir Íslandi og Grønlandi, á Sildavegi og svo sildi hún við fiski millum London og öll Krugsár. Og í 1930 fekk Johanna ein 36 hesta motor ísetta og hugsa okkur at Johanna í dag jeg var 240 hestakrefter, og kortene teket åkken 5 timer av sikla til havna. Så kan man råkne ut hvordan lanske der er tidsja sikla til havna ved 23 hestakrefter. Så der gamle, der var det 12 år. Det er jo ikke opp og nyer til at fysiskapet vi virker, men Johanna må ha kastet vel i helse. Så hun var det samme reier vi fra 1845 til 1901, da jeg fela i teke 360 Johanna kjefti henne fra ASJ og Børn. Det hefur verið ójant við inntökunum til fiskimunum fyrstu nokk við árinni við sluppunum. Og í 1895 fengi 453 fiskimenn 244 krónur í lýja með part.
Og í 1900 fengi 833 fiskimenn 302 krónur í parti meðal. Og í 1905 304 krónur, og 1920 290 krónur, og 1915 343 krónur meðal. Men, og í 1919, það í fiskaprisin að fara upp, það fengi skipsmenn heilar 820 krónur meðal í parti fyrir ári. Færi okkur svo frá 1919 og fram til 1938 så fóða það ekki mæri 640 krónur parti meðal. Og þetta orsaka af þeim trúbli varum sem voru í 1930. Það manglaði það ekki fiskur, þau skipinni hefði ungandi fiska mæl en það sama. Men ekki fekst fyrir fiskjönd þau verri og voru það fleiri græjar auður sem ekki hóra í undan. Árni 1891 til 1911 mun að þá síðast að vera þeir besti árni í föringarsöfi þá hefði það snúsi að útvíða sér skip. Og í 1895 voru 14 skip í fyrjum, meðan í 1911 voru ég hægði 142 skip heimahörandi hér. Og þetta má síðast að vera og metalega stórt tal í forhold til fólkatali í fyrjum. Flæri af þessu skipum voru kjöpt og komið úr Shetlandi og Shetlandingar heldur fram saman við föringum að manna þessu skipinni. Síðan skal, og það er við kannar sjálfur, að í 1895 snakkaði föringar föringum og Shetlandingar Shetlandist um bóra skipum og það er ekki problém við að skilja til hann. Í 1902 hendi til óhapp um bóra Johanni að það misti en unga mann af Dettjum og fann hann svina gröf í hálsins lífi. Það lóði í djúri rænt í fínasta vekri þá hefst ungi meður var á hálsum og sló fótunni móti henni kongi í Dettjum og datt fyrir vor. Og sjálft um það röndi að rukka honum og setti bátunni út einnægist ekki að fóa mat. Það var langa pappa til mig undan 18 ára gamli Jénus Johan, sonur Jógvann í Lúginni, eldra og elsti til Thomas Jóttu. Thomas Jóttu Kræur var skipari við Johanni enda Tjórun og hann var gubbi að Jénus Johan. Það sýkst að Thomas Jóttu Kræur ongandi kom yfir að það var mist gudsónun af detsum að fynasta vekst. Okkur óhapp hefur Johanni verið fyrri, svo som tæði að rendi að samskúan í 1932. Þá tók það 2 ár að gera skipi siglingarklart aftur. Og í 1933 var Johanna inn í föringarhamni og gjörði klart til heimferð. Og þá frétti þær að krutsch var blástið á. Þær höfðu fulla last og fullt dekk af fiski. Petan sem bergiti var skipari og að túrunum heim í Grönlandi gekk vel. Men hugtundjur voru menn það hugsa var um að krutsch aftur var blástið á í Evrópa. Og í 1941 fyrir Johanna 5 túrar til Íslands og svo hann til Englands við fiski. Helst voru fyrsti túrarna til Fleetwood. Fyrsta túrum var Petan skipari, meðan hinir túrarna var Niklas Gerhardsson skipari. Niklas Gerhardsson hét Niklas Beck og hann var abbi til núverandi Kaifeldu Vagi, hans Jakobek. Og í 1942 gjorde Johanna 6 túrar til breska marknaden við fiski. 4 þar fyrsti túrarna var Niklas skipari. Og tvær dagar seinasti var Jakki Lúi skipari. Niklas fór í land vegna sjúki og kom ekki fyrir sig aftur og dói hesti í 1924. Í 1934 gjörði Johanna 6 túrar og 44 5 túrar og 45 2 túrar. Så stadt sildi Johanna 24 túrar til breska marknaden til Krönum og undanlut nokk, utan stórvís óhald. Það rendi eina fyrir að land og tjúku mjurka þann eina túrum nýri við Orknei, men skipi steig svo speglega fram að þær sjálfur fengi hana efa til utan skil. Jakki Lúi Abbemuinn var skipari af Johanni og í krigssingling og í 606 kontra stegar under Krönum og Edmund Kjærjakur Petri var 18 túrar í trekk af tænum 24 túrunum við Johanni under Krönum. Það kann vetast að leita nokk fyrir.
Etter krutsjen fiskar Johanna og Íslandi om varannar og under Grønlandi om sommari. Sætni etta sildafiskar hun tók sig upp ver Johanna sildavæg. Seinast i årene Johanna verði fysiskar bróði hun út við lúni om vedrun og fiskar við snelli om sommrannar. Hon var flæri túrar uppi við steinum, men seinaste túrarna hun gjörði var við snelli á uppsavægi under Íslandi og minnust mér rétt kom hun fullfermd av hva undan Íslandi og í 1922. Johanna var søgjane lukte kajina, og hun var lukkjande her til 1901. Og søgjane har vi just en tredje part, vi skal røyne og lese det kjøpt. Og i samband vi at Johanna av somri i 2005 gjorde en minningartur til heiers for teir som låte lov i vandasikling under krøynum, og til teir som etter sjåti. Her vil jeg skrive et sindrum om ombyggingene ved Lykahaldi og ta minnesverda turen av Vaje oppe av Norrfjøren hver åker kjøpte fisk, eller finke fisk, for så gjerne jeg sikla han av marknaden av Berlin. 1. mars i 1841 var Hildum stavlande funter i fremtiden i Vaje, hver nevnt var valgt, som skulle fyrreika og standa fyrre i arbeidene av seta Johanne i opprona stand, för det såg jag när jag det här till minnes om där tojerna då jag var i stavmän ombord av tre kilo. Mycket folk var valde nämnderna och Ove Mikkelsen som var formad och Ove Mikkelsen var formad och flera av hinnan är i nämnderna ändan det är Johanna var såg jag när käppt från AS Jotal Görhus i ena kronor och så var färd till värsta vi har rutta skipet, takka meisterna nyer og styres i land, og så gjerne kjenne de fleste søvende omtag om at tingene på land under Løhamre, innelåga og istandsett. For så gjerne 6 år siden jeg var sjåsett atter som et nytt skip og i opprona snie vi sekler. Vi har som mener verste var Johanna gjort til en stoltleika for åkra bygd, åkra odds og for alt fyrja land. Det er nødvendig av tveimann mannen som ganger atter og atter tar tæla ned om ombyggingen av Johanne, og i heila tætet tar tæla ned om hetta skip. Og det er Ove Mikkelsen og Gudmund K. Jakobsen. Den sist nevnte er mest kjente under navnet om Johanne Gudmund. Og det er sikst enda av teke som stender av bånen av Johanne merker Toin Gudmund. Nei, man hei Johanna vere til i det, og Ove Mikkelsen ikkje vere. Og hon hei heller ikkje silt og vere siglande i det, om ikkje Gudmund Jakobsen hei vere så omtrøytelig ahova vår og Jesu kjipen. Johanna hei vere silt i 32 år, så han var ombygd. Og jeg vil her sende en stora tøkk til Gudmund Jakobsen og hans siskasen, for det tar omtrøyliga strøy vi har vil lykkalde dette gamla kjipen. Og til eisene som nok for nok ånder som ikke er nevnt her, som tog eier en av ståre tøkk fra Fjelland og åndsjum tikkere i Gvøntu. Eisene er en tøkk til teir som i dag er ferdig under Grønetorvet og som går vi til å lære åkken yngre å bruke seklene og som lærte åkken nøvnene av emiske utgjøring ombord. Utan å glemme ærer vil jeg nevne en mann som var åkken en hokkel og stål vi har som livutjente, og det var Henning Jensen i Vinsbygd i Vaje. Den 2. juni 2005 får vi åker en av minningarfer av Vaje opp til Norrfjøret i Østlandet, hver åker fra Østlendingen finner en stor fina måttøkker, og så gjerne finner jeg åker omlai holdt annet tons av fiske, som var uisa i kassa av dettjene. Så gjerne var Silkel Aberdeen, hver fisker var selter, fyrir umlagi 16.000 krónum og við erum hetta ein stór fylgjum gáfa frá Bygdaranum og Norrfjörðum. Við vorum mótiknir í Aberdeen af Sofse Ponsen som í mung ár var föreska anlíti í Skotlandi og Bretlandi. Og við höfði borgmeistaran við frúi umbor og setja pumpi orkestur spendi seljan tónleik á bridginni framanfyrir gamli Johanna. Hesum turur var som kunnot gjurdur til minnes om teir som fólust av sjónum under krøynum og takka okkur ullum teimum som tast av og fyrir at hesum turur var verleis.
Så jeg kom i atrabo, helt av i hånd, en av velkomstfruen, og så gjerne var kranser lagt ved minnesværen, så han kjølatt det. Og jeg fikk hette meile fra Sons Poulsen, da jeg var kommet atrabo. Hjertelig var atterkommende av tikkere søvnlige fer til Islands etter isfiske og beinleis til Aberdeen, Atlanta og selja fiske. Til var jeg en firemyndelig manning, som til fullnar visste utlån her, uirokna borgarstjåra og fru, og haksta embedsmann i Aberdeen, eins og fiskevinne omboen og ørum, som vidja om våra Johanne, hos i okkara sjåmenn våre under 17. Hansparten. Og finke upplysningar om hos i hesar okkara skjotur høyde silt til Bretlands ut kruksarene ved fiske, og at okkar misti ein trygging av okkara fiskeflota av futsinda alogon, og meira folk per capita sammanborde vid inbyggvaratälet än Bretland som var aktivt involverad i kvinnor. Vånande vid minningar hade jag kajne väl ettna ens och kransa legenden vid minnesvärlden. Vinande är hälsande till tyckom allar ens och till öllfria folk som miste tära kärle under sättna hemspardiga ens och undan och efter hemspardiga. Bästa hälsor från einen som miste papasön vi vokstoppene Immanuel i 1932. Sjås Poulsen, fyrvegjende undersnæver, følger vi brettet. Sjåfoss er så igjen da datan, og han var en god medover for jobber av land, da heter Galkon, Bretland og Skottland. Da jeg også kom inn under land, estan for Møyrafjør, i vest i fineste vekkene, sette jeg meg nyer, og jeg gjorde hese yrking til Johanne om hendan minningartøren og hundet just. En sikla hun kan, den stolta Johanna ur tokene fram, av alltid til alltid man renna. Hun reiser seg bokf og kløyver til sjokf, da vinter man stortsettet spenna. Så leikande latt, hun lytter ur døden om stemne så fatt, og støyter til loe vår småkvind. Da seglstanda fugl, da hun ikke rull, så smittlig hun fer i vår kjøkken. Som her vester stinn, hun sveimar av alten og lettlutt og svinn, da knisker vi blokken og skrøtts. Vi fugkande fer, ta biler om ber, da kvinner i vantrum og nøtts. Av minningar fer, da fjøren og fore mot norrfjøren ber, og i fedrene tjæla vørre, her finner vi et fisk, og i skotskan disk, vi et filt og vi gommel knøvri. Eit minne av tegn som silti i krøynum, men ei munne heim, og i hevunnen enn munne vera, ei måtte ta veir, men minne om tegn, vid vi hesum tjuri fram ber. Hetta var det her som jeg hei til tegnet i dag, vi får takka fyrir at jeg tykkte jeg har gjort dette med en innleggsjon.